Tá vendo, né? Sådan. Får dere beholde dere fast, for nå vet dere i rimelig grad hva vi har vært igjennom. Og da forteller jeg storyen på sånn som jeg oppfatter det oppi hodet mitt, at jeg har dratt dere igjennom. Da husker dere at vi begynte med etterspørselsteori. Da skulle dere bli fortrolige med det teoretiske grunnlaget for de etterspørselsfunksjonene som vi nå har operert i alle de oppgavene vi har løst med eksamensoppgaven. Så da starter vi med å utvikle etterspørselsfunksjonen på et teoretisk grunnlag for etterspørsel etter reiser, med det å lage en nyttefunksjon, maksimere nytten, hvor transport er en av de godene som du har nytte av. Og så utleder vi da etterspørselsfunksjonen som en funksjon av priser, inntekter og preferanser, hvor dere da blir fortrolig med nyttemaksimering, den realøkonomiske rammen og det teoretiske grunnlaget bak etterspørselsfunksjonen, som har med preferanser å gjøre, som har med priser, inntekter. Og så lærte dere at brattheten på kurven, som nå har vært lineære kurver, det er et uttrykk for hvor prisfølsomt dette trafikkmarkedet er. For da har du etterspørselsfunksjonen i diagrammet X mot pris. Og jo brattere, jo mindre prisfølsom, jo slakere, jo mer prisfølsom. Alle andre faktorer som påvirker etterspørselen, det tolker vi som skift innover og utover i etterspørselsfunksjonen. Innover og utover i etterspørselsfunksjonen. Og jo mer inntektselastisk gode er, som fly, jo mer flytter etterspørselskurven seg utover når inntekten øker. Og konkurrerende priser endres da konkurrerende priser i markedet, så er det også skift i kurven inn eller ut. Og det samme med befolkning. Flere innbyggere som bruker, skift utover i etterspørselskurven. Så den første bolken var å få den teoretiske balansen bak det vi har holdt på med, etterspørselsfunksjonen. Så gled vi over til at dere fikk den første praktiske oppgaven, å bli fortrolig med elastisitetsbegrepet. Og da lærte vi om priselastisiteter direkte, krysspriselastisiteter, inntektselastisiteter, og så hadde vi utvidet etterspørselskurven som en karakteristika for transport, at du får alltid kvalitetsfaktorene reisetid, frekvens, som er bundet til ventetid, som egne elementer i etterspørselsfunksjonen. Og når dere da gikk ned i kollektivtransport, som var den første oppgaven dere skulle løse, å bli kjent med elastisiteter for kollektivtransport, da var det priselastisiteter, ulike kvalitetselastisiteter, for å få den empiriske ballasten. Hva var elastisitetene generelt? Og hvordan varierte elastisitetene for kollektivtransport på ulike delmarkeder?
det husker dere. Den oppgaven er derved noe av det som ligger inne i det dere skal kunne i et pensum. Så gleder vi over til å også se litt på etterspørselsfunksjonen for godstransport. Da er det en godstransportør som møter en vareeier, og vareeieren han minimerer kostnadene sine og etterspør den aller billigste transporttjenesten. Så utvikles gjennom vareeier en etterspørselsfunksjon for godstransport som er avhengig av priser og produsert mengde og endring i teknologi. Så husker dere, for at det er logikk i elendigheten, dere fikk den neste oppgaven, og det var å gå litt i dybden på konkurranseforhold på gods mellom bil og båt. Så lærte dere driverne at det er markedet som kjøper og godseierne, vareeierne, som bestemmer i valgene sine. Og de går etter kvalitet. På korte avstander så vinner bil. Er du over 25 mil, så er bil òg vinner, men da blir det litt våt. Det er på grunn av fleksibilitet, dør til dør reisetid, og det at vente- og planleggingshorisonten er mye mer effektiv i forhold til bil. Båt har dårligere frekvens og må ha mellomlastinger, og konkurrerer først og fremst på store volumer, på lange avstander, mens bil er generelt det som vokser mest. Så derved lærte dere en del om godsmarkedet, og det tuller også pensum, som da er å se på konkurransefaktorene i valg og i repetisjon. Så husker dere at da repeterer dere det som var hovedtema på det tidspunktet. Så endte vi opp med en oppgave som dere slapp å løse hjemme, men så var en felles oppgave, og det var at hvis du fra etterspørselsteorien skal utvikle en liten økonometrisk modell for å lage en prognose, så lærte dere at det var 7 trinn. Alle kan alle de 7 trinnene. Teori, først den teoretiske plattformen. Så skal dere ha med dere at dere må bestemme funksjonsform. Så skal transportøkonomen brette ut alle parametrene som er relevante faktorer som påvirker markedet. Så skal dere samle data. Så skal dere gjøre den økonometriske analysen, som er minste kvadraters metode. Så skal dere lage følsomhet, eller teste for signifikans og multiple korrelasjonskoeffisient. Og så har dere en prognosefaktor på det 7. trinnet, som er å bruke den lille økonometriske modellen for å beregne fremtidig trafikk basert på den økonometriske modellen dere har estimert. Det finner dere da i forelesningsnotatene. Og det har vært gitt mange ganger til eksamen for ulike transportmidler. Det kan være fly, det kan være ferge, det kan være buss, og det kan være tog. Og alle sammen betinger den samme fremgangsmåten. Og den eneste store forskjellen, det er på punkt 3, når dere går igjennom alle de viktigste forklaringsfaktorene som skal være med i modellen, så varierer det fra transportmiddel til transportmiddel. Men den lille økonometriske modellen i de 7 trinnene, den er lik uansett hvilken transportgren dere analyserer. Så husker dere at jeg hadde en demo. Det var den jeg kunne gitt dere som hjemmeoppgave, men det gjorde jeg ikke. Så demonstrerte jeg den med at vi gjorde en kjøring, som viste at det da ligger ute på nettet et enkelt program
som gjør at dere da kan gå inn og gjøre denne beregningen. Så når vi da kommer til eksamen, så kan det godt være at dere får en database, og så får dere kokeboken, og så sier den, gjør den multiple regresjonsanalysen. Nei, det får dere ikke. Så den databasen og den regresjonsanalysen, den har vi demonstrert. Den kan dere bruke som noe dere måtte ha lyst til å bruke. Mange bruker når de senere kommer inn masteroppgave, og når de senere skal ut i jobb. Så er det å vite hvordan du gjør en enkel regresjon, det er lurt å ha med seg. Det er lurt å ha med seg. Men den databasen får dere da ikke på eksamen, men dere skal kunne, punkt 5, hva som menes med å gjøre en regresjonsanalyse. Da hadde vi holdt på lenge med det som var etterspørselsanalyser. Ikke sant? Og vi vender jo tilbake til det når vi nå ser på ulike etterspørselsfunksjoner som rene oppgaver. Sant? Så all den ballasten dere fikk i starten er byggeklosser til det som står i alle oppgavene. Og jo bedre dere kan ballasten, jo mer overbeviser dere meg når dere da skriver eksamensoppgaven med en analytisk tilnærming. Så gleder vi over til det neste hovedtema, som var kostnadsanalysen, kostnadsstruktur. Så ble alle fortrolige med at vi deler mellom faste og variable kostnader. Vi deler inn de variable i gjennomsnittskostnadene og marginalkostnadene. Så dere har et bevisst forhold til forskjellen på gjennomsnittskost og marginalkost. Av og til i oppgaven så kan det være oppgitt at marginalkost, MC, er like AC. Marginalkostnaden kan være ikke gjennomsnittskostnaden. Men det er ikke alltid. Så den forskjellen den har dere da litt innenbords. Så fikk dere også en forskjell på fixed cost, faste kostnader. Noe av de faste kostnadene er recoverable, som betyr at de er ikke sunk. Alt det som er sunk cost er not recoverable cost. Gjort er gjort, det er spist er spist. Og det er ikke noe annenhåndsmarked som gjør at du får tilbake utleggen av de faste kostnadene ved å selge det i et annenhåndsmarked. Da er det sunk cost. I transportanalyser så er det veldig viktig å ha orden på den forskjellen som ligger i denne typen sunk og recoverable cost. Så fikk dere da en utledning av marginalkostnadskurven. Da lærte dere at en kostnadsminimerende transportbedrift vil ved å minimere kostnadene sette inn alle produksjonsfaktorene på den mest mulig kostnadseffektive måten. Det genererer da med gitt teknologi en måte å gjøre det på som er den mest kostnadseffektive, og da utvikler vi den sentrale marginalkostnadskurven. Så lærte vi at det er en grunnregel om at alle bedriftene som tar prisene utenfra så gitt, som er såkalte prisfaste kvantumstilpassere, de har ikke markedsmakt til å kunne bestemme prisen, for det er mange aktører som konkurrerer, og de oppfatter prisen som utenfra gitt. Når prisen er utenfra gitt, og vi bruker grunnleggende, ikke sant, marginalinntekt er lik marginalkost, og alle gjør det. Alle finner frem til det nivået på produksjon hvor marginalkost er lik marginalinntekt. Så har vi lært marginalkostnadskurven. Den utvikler vi med kostnadsminimerende atferd. Og hvis da marginalinntekten er gitt utenfor lik pris, øker produksjonen med en enhet,
og er prisfastkantelsebasert, så er økt inntekt lik pris. Derved er grenseinntekten for den som er i et konkurransemarked lik pris, og siden grenseinntekt alltid er lik marginalinntekt, så vil du da få i konkurransemarkedet at prisen lik marginalkost fører til at alle produsentene, når de skal bestemme hvor mye de skal produsere for gitte priser, så beveger de seg langs marginalkostnadskurven. Rasjonelle aktører som maksimerer profitt, grenseinntekt eller grensekost, når de er prisfaste kantelsebasere, og vi da har grensekostnadskurven, så vil de alltid bevege seg langs marginalkostnadskurven, og dermed er marginalkostnadskurven lik tilmålskurven. Marginalkostnadskurven er lik tilmålskurven. Fordi at de tilbyr akkurat så mye, at de uansett hvilken pris du velger, så beveger de seg langs marginalkostnadskurven. Og det er da tilmålskurven. Så lærte dere hva vi mente med stordriftsfordeler. Det er da fallende gjennomsnittskostnader. Når gjennomsnittskostnadene faller, så er marginalkostnadene lavere enn gjennomsnittskostnadene. Hvert eneste nytt produkt tilføres da med marginalkost lavere enn gjennomsnittskost. Da faller marginalkostnadene. Da er vi innenfor det som vi i transportlitteraturen omtaler som stordriftsfordeler. Og det hadde dere da også med som et element i den oppgaven om sjø og vei, hvor det, den store forskjellen er at på vei så vil du ha hovedregelen at marginalkost er tilnærmet lik gjennomsnittskost som en fast faktor, mens på båt så er det fallende gjennomsnittskost. Da var vi jevnt og trutt igjennom grunntrinnene på teori som ga marginalkostnadskurven, og særtrekkene innenfor transport på kostnadsbegrepet i del 2. Så begynte vi på del 3, som handler om marked. Da begynte vi med velferdsteori, som da fortalte oss regelen om at i et velferdsteoretisk tilnærming så lærte vi at arealet under etterspørselskurven er konsumentoverskudd. Så lærte vi hva som var produsentoverskudd. Så genererte vi da en etterspørselskurve basert på maksimal betalingsvillighet for konsumentene. Så etablerte vi en tilbudskurve som var grensekostnadskurven, den mest effektive måten å produsere på for produsentene. Så fant vi ut at hvis nå disse møtes i det som er en fallende etterspørselskurve, betalingsvillighetskurve, og en stigende grensekostnadskurve, tilbudskurve, så viste vi at hvis vi nå maksimerer det samfunnsøkonomiske overskuddet, summen av konsumentoverskudd og produsentoverskudd, så finner vi at det nøyaktig er i det punktet hvor den marginale betalingsvillighetskurven skjærer grensekostnadskurven. Der har du riktig volum. Der produserer du nøyaktig det transportvolum som er det samfunnsøkonomisk optimale, målt som summen av konsumentoverskudd og produsentoverskudd. Det vi har holdt på med i oppgaven senere, også i dag.
Det er da uavhengig av økonomisk system, med en gitt betalingsvillighetskurve og en gitt marginalkostnadskurve. Så sier det hvor mye vi skal produsere for å maksimere samfunnsøkonomisk kostnad. Så sier vi, finnes det nå et økonomisk system som treffer akkurat dette? Og så kommer vi til at hvis vi nå lager et system hvor alle konsumentene maksimerer nytten for en gitt budsjettramme, og alle gjør så godt de kan for seg selv, så utvikles da en etterspørselskurve som er summen av alle konsumentenes etterspørselskurve. Hvis alle produsentene da, og det er mange, konkurrerer og alle kostnadsminimerer, og det er kjent teknologi, så blir da tilbudskurven for alle de konkurrerende produsentene grensekostnadskurven, summen av alle bedriftenes grensekostnadskurve, stigende tilbudskurven. Og organiserer vi da et desentralisert økonomisk system hvor aktørene, konsumentene, møter og etterspør transport. Produsentene, og de er mange, konkurrerer om konsumentenes gunst og tilbyr. Da konkurrerer du frem den mest kostnadseffektive måten å produsere på, nøyaktig i det punktet hvor etterspørselskurven skjærer tilbudskurven. Og er det mange aktører, og alle aktørene er godt informert, konkurransen funker til å presse frem, så ender det opp i at konkurransesystemet, som er et effektivt transportøkonomisk konkurransesystem, nøyaktig med de forutsetningene tilfredsstiller det som er velferdsoptimum. Derved er all regulering av transportsystem er å forsøke å regulere transport og deregulere transport slik at det ligner på den typen konkurransesystemer som trekker det beste ut av effektivt fungerende markeder. For da får vi den maksimale velferden ut av transportsystemet. Det er de tingene vi har holdt på med i oppgaven. Dere skal også ikke bare skjønne det slaviske i oppgaven, men fordi at jeg har mast med faglitteraturen bak det, så skal dere også skjønne litt det teoretiske byggeklossene. Så var vi inne på den enkle løsningen med at hvis du hadde markedsmakt, du får en monopolist, så bruker monopolisten markedsmakten med å bevege seg langs etterspørselskurven oppover, helt til de kommer i det punktet med den prisen hvor marginalinntekt er lik marginalkost. Men nå er ikke marginalinntekten lenger lik prisen, for nå er du ikke prisfast kvantitetstilpasset, nå er du monopolist og kan sette prisen. Ja. Da finner vi den enkle formelen for en monopolisttilpasning, det er marginalinntekt er lik marginalkost. Det gir oss da, med en lineære kurve, så vi har turnert, hvor twice as deep, den dobbelt så bratte etterspørselskurven, der hvor den skjærer marginalkostnadskurven, der har vi marginalinntekt er lik marginalkost. Da finner vi prisen for monopolisten. Og hvis det ikke er lineære funksjoner, så vet alle at da har vi Markov-formelen at avviket fra marginalkostnadsprising for en monopolist er P minus marginalkost delt på P er lik 1 over minus prislastigheten. Og jo lavere prislastigheten er i tallverdi, jo mer markedsmakt har du, og jo mer avviker du fra marginalkostnadsprising. Andre husker den markedsformen. Så hadde vi den markedsformen som var et naturlig monopol. I hele området hadde du fallende gjennomsnittskostnader.
Hvis du da setter pris lik marginalkost, så vil du få et underskudd. Setter du pris lik gjennomsnittskost, så får du et samfunnsøkonomisk tap. Så det å prise i et marked med fallende gjennomsnittskostnader, det er derved et valg mellom det å prise lik marginalkost. Da må du ta et underskudd som må dekkes med tilskudd. Det var vi gjennom i dag. Det skjer ofte i kollektivtransport. At du priser sånn at du får et underskudd, det dekker du med tilskudd. Eller at du lager en så høy kvalitet på tilbudet at du får et underskudd, det tar du også inn gjennom et tilskudd. Ja. Og da jeg var ferdig med den tredje fallen i gjennomsnittskostnaden, så fikk dere et tema som var peak load pricing. Legg merke til at peak load pricing ikke er det samme som prisdiskriminering. Peak load pricing, det har med å avvike i ulike tidspunkter på grunn av kapasitetsskranker. Og da er det kostnadsriktig prising. Det fikk utdelt et eget notat. Og det notatet forteller storyen om at har du to segmenter, og det ene segmentet er off-peak, da priser du lik marginalkost. Og har du da en peak-periode, så skal prisene settes lik alle kapasitetskostnadene. Sånn at i peak-perioden så skal du dekke opp for alle kapasitetskostnadene. Og du øker ikke kapasiteten før man under peak har en betalingsvillighet til å dekke opp for både kort og langtidsmarginalkost. Da skal du dekke kapasitetskost. Det notatet er viktig for alle transportøkonomer. Det er også et vedlegg som ligger ute. Ikke glem å lese det. Peak load-problemet. Og da fikk dere da 5-6 sider tillegg. For det er ikke behandlet godt i læreboka. Alt det jeg har lagt ut som notater underveis, det tilhører til. Og så i det kapitlet, det siste jeg da gikk inn i, var prisdiskriminering. Det har vi gått gjennom i dag i en oppgave. Så det sier jeg ikke mer om i dag. For det har vi allerede gått gjennom. Ja. Så det kan dere, og det er også en gjengang. Og så var jeg innom todelte tariffer. Anne er klar over hvor mange kollektivtransportselskaper gjør det, og andre er på vei til å gjøre det, at du deler tariffen i to. Så har du en fast årsavgift eller periodeavgift. Du betaler et fast beløp. Og når du har betalt et fast beløp, så har du en lavere pris per reis, slik at marginalkost er lave. To delte tariffer. Er dere her ennå? Så var vi ferdig med etterspørselssiden, tilbudssiden, så hadde vi vært gjennom markedet. Mm. Og markedsformer av ulike slag, med og uten markedsform, gevinstene ved et konkurransemarked, og hvorfor vi søker etter det, og hvorfor vi egentlig driver utstrakt deregulering i andre land, i transportmarkedene, før så var det offentlige busselskaper, så var det offentlige flyselskaper, så var det offentlige fergeselskaper, så var det offentlige og bare offentlige togselskap. Og på et tidspunkt så stod også det offentlige for mye av godstransporten. Nå er alt det deregulert. Det eneste området er i noen land, så er det ikke så deregulert innenfor NSB, og jernbanetransport,
Men på alle andre områder så er det da markedene som gjør mer og mer av jobben. Og det skyldes den enkle forståelsen av at i transportsystemet så er det lang erfaring med at å gjøre bruk av konkurranse er et hjelpemiddel for å drive frem mer kostnadseffektiv transportsystem med kostnadseffektiv måte å transportere på. Så i alle land dereguleres maktene mot mer markedsbaserte systemer og mindre plansystemer. Alle går i det samme fot. Så var det bolk 4. Det var eksterne effekter. Det har vi dosert nå, i dag, og over så mange blokker at det tror jeg dere har fått nok av i dag. Eksterne effekter. Og da var det siste tema. Det var investeringsanalysen. Og det var investeringsanalysen for infrastruktur, veier og flyplasser og jernbanen. Og det har jeg vært gjennom. Der kan dere det som er læreboka, det som er nytt stoff, og det jeg har dosert om. Og så hadde vi i dag en gjennomgang av nyttekostnadsanalysen for kollektivtransport. Den oppgaven jeg har løst. Og kan dere alt dette, så er det bare å puste litt ut og glede seg til onsdag. Og da er det tema, utvalgte tema, innenfor denne leksa. Også på onsdag med én ren oppgave. Hvor dere alltid får å se på et marked. Regne og regne i forhold til forståelsen. Og så er jeg glad for alle de som i den gjennomgangen viser god teoretisk forståelse av hva de holder på med. Og så får dere en bolk 2, som er å gå gjennom noen sånn hovedspørsmål. Og da er det å bruke pensum og faglitteraturen så langt dere kan. Og igjen er påminnelsen, pass på at dere da har en analytisk tilnærming. Og ikke skrive en historie til meg. Det nikker ikke. At dere har en analyse, bruke det dere har lært av analyseverktøyer, for det er det jeg har dratt det gjennom. Og svare på oppgave 2 med at dere også har analysene med dere. Har dere nå noen spørsmål til meg, så har dere den siste sjansen. Og da har vi nøyaktig 6-7 minutter igjen. Og da kan dere få spørre, og jeg skal svare på alt unntatt hva vi får til eksamen. Ja? For et par forelesninger siden sa du at ventetida skulle vektes med 2. Ja. Det gjorde du ikke når du gikk gjennom høst 2007. Ja, 2010 var det. Jo, i forhold til 60 og 120, ja, så er tidskostnaden er 120. Og det er det dobbelte av tid i transportmiddelet. Ok, så det er lagt inn fra før? Det ligger inne i 120. Men ellers er det våkent observert, så det er et godt spørsmål. Men det ligger allerede inne i.
flere gode spørsmål. Er dere får lov å stille noen dumme også? Det tar jeg imot. Er det noe dere lurer på? Er det noe som har vært vanskelig? Er det for lett? Da tar vi den neste sjansen, så jeg går rundt til eksamen, og da får dere en kommentar, men dere får ikke lov til å spørre så mye. Så da tror jeg hvis ikke dere har noe, selv om klokken er 4:05, så tror jeg bare vi avslutter.